Hei, og velkommen til vår helt nye podcast, PS, pasientsikkerhet og kvalitetsforbedring. I dag er det faktisk en liten premiere. Det synes vi er veldig spennende. I dag har vi vært gjennom en masse temaer i årets pasientsikkerhetskonferanse, så vi følger litt etter den konferansen også i denne podcasten. Vi har snakket om nullvisjoner, vi har snakket om læring, vi har snakket om oppfølging av helsepersonell, snakket om åpenhet og tillit, viktige premisser for læring, og vi skal følge litt opp på det også nå. Men denne podcasten, den har et svært viktig tema, og det er hvordan ivareta pasienter, brukere og pårørende etter uheldige hendelser. Og med oss i den samtalen så har vi med oss en hel haug med veldig spennende mennesker. Vi har med oss Tove Hanke Olsen, beklager det, generalsekretær Norsk Pasientforening. Så har vi med oss Anne-Grete Terjesen. Du er fagsjef for Pårørendealliansen. Frank Andersen, leder av Pasientskadeforeningen. Og så har vi også med oss Jannicke Melin Olsen. Du er overlege ved Bærum sykehus og styremedlem i Patient Safety Movement Foundation. Velkommen skal dere være. Vi er veldig glad for at dere vil være med og ha en prat sammen med oss. Vi skal snakke om det med ivaretakelse av pasient og pårørende. Liksom, så vidt som jeg kan, så er det som i korte trekk, så skal liksom det handle om at når noe har skjedd, så skal helsepersonell møte pasientene eller pårørende, og være åpne, fortelle om det som har skjedd. Det handler om beklagelse. Det handler også om å anerkjenne og erkjenne at noe har skjedd. Belyse hendelsen. Noe som er viktig for å skape den tilliten, men ikke minst den læringen, da. Men så er det jo også noe med at pasienter og pårørende skal ivaretas liksom på en måte etterpå, i lengre periode. Og det er veldig mye temaer. Stort, stort tema. Vi kunne liksom startet hvor som helst. Men vi skal prøve å hoppe inn i det på et eller annet område. Og vi starter rett og slett hos deg, Tove. Generalsekretær Norsk Pasientforening. Norsk helse- og omsorgstjeneste er jo på en måte kjent for å være verdens beste, eller i hvert fall sammenlignet med andre. Men man må jo ikke være best for å, eller dårlig for å bli bedre. Altså til og med de som er gode skal jobbe med forbedringspotensial. Og som liksom mottaker av pasienter og brukere sine tilbakemeldinger om feil og uønskede hendelser, hva vil du si at de er opptatt av? Altså, jeg vil først si, du nevner noe om verdens beste behandling, ja. Og det er nok sikkert riktig, men vi er kanskje ikke verdens beste på oppfølging når noe har gått galt, tenker jeg. Nå jobber jeg i en virksomhet hvor man får et nok så skjevt blikk på virkeligheten, men det er ikke de fornøyde som kommer til oss, men likevel tror jeg det er mye å hente der. Og Norsk Pasientforening, som jo er et kontor for pasienthjelp, har erfaring fra mange saker hvor det har gått galt, og hvor det har gått veldig galt noen ganger. Og de som kommer til oss, de er ofte sinte. De er sinte på helsepersonell, og det handler ofte veldig mye om å ikke bli lyttet til og ikke bli hørt. Og det er ofte startet der. Det er ofte startet med at det gikk galt fordi de ikke ble lyttet til, eller fordi de ikke ble hørt. At for eksempel de økende magesmertene etter en operasjon ble avfeid med at det er vanlig å ha smerter etter en mageoperasjon, og det viste seg at det var en alvorlig sepsis i utvikling, eller hun som fikk ødelagt blæren sin fordi man måtte vente et gitt antall timer på å skanne blæren. Så det er allerede der har man med seg en opplevelse av ikke bli hørt. Og det er veldig mange som da kommer til oss som har behov for å fortelle hva som har skjedd, lytte til historien, ofte for første gang. De har ikke fått anledning til å fortelle historien sin før. Og så ønsker de klarhet i det som har skjedd. Vi innhenter journaler, vi hjelper til med å avdekke, vi hjelper til med å finne ut av hva har faktisk foregått her. Og så er det viktig at ansvaret da blir klarlagt, blir plassert der hvor de mener de hører hjemme. Og sist, men ikke minst, så handler det jo om en, selvfølgelig en oppriktig beklagelse, men at feilen ikke gjentar seg, som sikkert har vært nevnt mange ganger her, og at andre ikke skal oppleve det samme, og hvilket jo betyr at helsetjenesten må lære av det som gikk galt. Mm. Så dette er vel på en måte det vi får inn på vårt kontor, da. Ja. Den type problemstillingen, men dette må ikke bli
lyttet til, og den trusselen det representerer for pasientsikkerhet, ikke bare opplevelsen av å ikke bli lyttet til, men betydningen det har, ser vi veldig tydelig i sakene våre. Ja. Det er liksom det grunnleggende informasjonsbehovet som er både personlig, men også systemisk nesten, ikke sant? Ja, ikke sant? At man drar det videre. Og at hva pasienter og pårørende kan fortelle også er viktig informasjon for å danne seg et bilde av det som har skjedd. Ja, ja. Og pårørende er jo som, ikke sant, pasient og bruker er en involvert part. Pårørende er også en særlig involvert part, veldig ofte. Og vet ikke, sånn, fra pårørendealliansens side, eller sånn som dere opplever, Anne-Grete, har du noe du vil tilføye, eller hvordan opplever dere det? Ja, jeg tenkte jeg kan tilføye. Altså, vi er jo en paraplyorganisasjon, så vi får jo ikke sånne saker, så vi behandler jo ikke saker. Det er litt viktig. Det er den store forskjellen på oss som organisasjoner. Men det er klart, det som, også er det jo veldig avhengig av hva slags hendelser som er. Det kan virke en hendelse som er veldig alvorlig, og så kan være veldig kritisk for en familie. Og så er det andre ting som kanskje ikke, det er så stort behov for informasjon fra pårørende, ikke sant? Hvis pasienten selv greier å ivareta seg selv. Men det er spesielt når det er kriser. Så ser vi at vi er gode, jeg er veldig enig med at vi har et veldig godt helsevesen, men det er noe vi ikke er gode på. Så er det ivareta familier. Og pårørende. Det er vi ikke gode på i sykehuset, og vi er ikke gode på det i primærhelsetjenesten, dessverre. Og det gjør noe med at når det skjer en alvorlig hendelse, så sitter ofte pårørende, og det kan også være at de har barn. De har både har et behov for å bli varetatt, som du nevnte, men de har jo varetatt noen, det er å ha rom for dem, altså at man har noen mulighet for å snakke med dem, og få informasjon om hvordan de har det, og hva de har opplevd rundt situasjonen. Det man ofte ser når en alvorlig hendelse skjer, det er at sykehuset, de er veldig opptatt av å evaluere og finne ut hva de har gjort feil. Og de greier ikke to ting på en gang, men det er to løp. Det ene er at de skal selvfølgelig finne ut hva er feil med hva som har skjedd, og så samtidig så skal de også ivareta pasienten og pårørende og familien. De to tingene der, det har man ikke vært så veldig god på. Man har en tendens til å løpe litt rundt og finne ut hva er feilen. Man er redd for at man kanskje har gjort noe feil, ledelsen er på, og så blir pårørende stått i et sånt vakuum. Så mitt liksom sånn hjertesukk er at når det skjer noe, så må man ha to løp. Du må ta vare på den familien. De trenger ro. Det er ikke sikkert de får informasjon med en gang, men bare det at de kan få noe informasjon til de får klarlagt hva er egentlig skjedd. For det er ikke noe vits å få dårlig informasjon. Men å trygge dem, og så kan de få informasjon senere. Så det der at de har noen prosedyr rundt det, det tror jeg er kjempeviktig, og det er egentlig å jobbe mye mer profesjonelt på et sykehus når alvorlig hendelse. Da skal du egentlig bare trykke på en knapp og si det er de prosedyrene som skal ivareta pårørende, og så skal vi gjøre det for å se på kvalitetssikringen da. Det er i hvert fall de erfaringene vi har da. Ja, det er jo akkurat kanskje forhåpentligvis vi kommer til et eller annet som kan sånn si hva den knappen skal være. Ja, da skal jeg ta litt etterpå. Jeg håper det kommer dit. Jeg kommer dit. Tusen takk. Ja, ikke sant? Vi har god tid til å komme i bånds i denne saken. Ja. Ja. Og Frank Andersen, leder av Pasientskadeforeningen. Både leder, men også rett og slett en person som har opplevd uheldig hendelse. Kunne du fortalt litt om hva som skjedde med deg? Ja, det er helt tilbake i november 2000, faktisk. Så skulle jeg bare inn og ha en liten rutineoperasjon i lokalbedøvelse, fort gjort, var ufarlig, vanlig ting. Jeg hadde en skjult skjelling, så det var egentlig bare en liten ubetydelig justering på en øyemuskel. Så får man da, etter prosedyren som er på under en time, så er man ute igjen og får på en lapp. Og dagen etterpå, når jeg tok av lappen, så merket jeg det at jeg hadde rotert syn, vertikalt, horisontalt og rotert. Og da tenkte jeg at dette her var ikke normalt, for jeg hadde hatt noen lignende operasjoner før. Kontakter umiddelbart sykehus og sier at dette er ikke greit. Dette er ikke sånn som jeg har opplevd før. Og da får jeg bare klar beskjed om at nei, men det er vanlig å se litt dobbelt etter en operasjon, så det går seg til. Men det gjorde jo ikke. Så jeg hadde plutselig firefeltsvei overalt der andre kjørte på tofelt. Så det var litt sånn, jeg kunne ikke kjøre bil, plutselig kunne jeg ikke handle, fordi at jeg svimla så fælt, for alt var bare skjevt. Kontakter sykehuset flere ganger, og de vil ikke høre. Så går jeg til fastlegen min etter hvert og sier at du må nødt til å hjelpe meg. Jeg får ikke kontakt med øyelegen. Fastlegen sender et brev, og det er null respons. Og så går det noen måneder til, og så sender han et nytt brev, at nå må han få snakke med en øyelege. Og da var vi langt utover i neste år. Så gikk det vel 9 måneder da, etter operasjonen hadde skjedd, til at de tok meg inn til lege.
Og da sier han bare umiddelbart, og husker det som det var i går, selv om det over 20 år siden, at oi, det så ille? Ja, da må vi operere på nytt. Men å lytte til meg, vil han ikke. Nei. Han ville ikke høre hva han hadde gjort gærent, for da var det plutselig grunnlidelsen min som hadde utviklet seg i feil retning. Og så var jo da... Det morsomme var at da ville han inn på andre... Vi har jo 6 øyemuskler, så da ville han plutselig begynne å justere på en annen muskel, som han syntes var veldig fornuftig. Så sier jeg, men er det lurt? Er det ikke bedre å reparere på der du ødela det? Eller der det gikk gærent, om ikke annet? Mm. Nei, det syntes han ikke var fornuftig. Og så var vi i gang med en operasjon, og da gikk det helt krise. Da gikk det bare fullstendig gærent. Og da skjønte han, oi, her må vi operere igjen. Så skulle han da sette den tilbake til utgangspunktet, når det ble litt teknisk og litt komplisert, men historien ble i hvert fall at da ble det stikk motsatt andre veien igjen, og like gærent, og enda verre. Og da sa jeg, nå er jeg slutt på å være prøvekanin, nå må jeg videre. Og så ble jeg henvist til spesialist videre, men så var jo problemet det at sykehus og legen hadde ikke erkjent at han hadde gjort noe gærent. Det var gått et sprang på over 9 måneder, hvor ikke de hadde gjort noe særlig notater i det hele tatt. Så man visste jo ikke hva som egentlig var gærent. Så den neste eksperten som kom inn i bildet, som en veldig flink mann, hadde jo ikke fullstendig datagrunnlag å jobbe på. Så da begynte han også å jobbe på sin måte. Og fikk liksom korrigert det så det så bedre ut. Men for meg så opplevde jeg at hele verden var blitt annerledes. Jeg gikk kjempeanspent i ansiktet, hele ansiktet og kroppen dreide seg. Det var så mye spenninger at jeg klarte liksom ikke å fungere normalt. Prøvde å jobbe, klarte ikke å jobbe, prøvde å jobbe, prøvde, og ble ikke hørt og trodde noen vei. Og til slutt så var jeg operert, jeg vet ikke, 11 ganger eller sånn. Pluss at det kom masse tilleggsoperasjoner, sånn at jeg er oppe i over 20. Så måtte jeg tenke, jeg må jo finne ut hva som gikk gærent. Så jeg begynte da etter hvert å studere meg opp, og lese meg opp på den type kirurgi. Og endte til slutt i Schweiz, og fikk, har nylig vært gjennom en andre operasjon i Schweiz, og nå er veldig mye reparert, tilbake igjen, men... Nå er jo skaden så stor at jeg blir aldri 100% igjen, men i utlandet så opplevde jeg da, for det ble tatt på alvor. Han trodde på hvert ord jeg sa, og han fikk det til å stemme med historien. Ja, ikke sant. Og da skjønte han plutselig hva han kunne gjøre, og han brukte litt andre metoder for å komme frem til en løsning, og traff blink. Ja, ikke sant. Det er jo dette det handler om, ikke sant? Både det som skjedde med deg, men også ivaretagelsen og det som skjer i etterkant på deg. Og veldig takk nemlig for at du vil dele historien med oss. Vi skal også høre litt mer fra deg som leder for Pasientskadeforeningen også, og hva dere tenker om dette. Ta en liten titt innom deg først, Jannicke. Du er jo anestesilege, og da ja, også ridder av første orden. Ja. Ja, vi kan jo si gratulerer for det. Det er jo noe med den verdien det har. Når du sitter og hører på dette, og du er jo også, altså, dette har du jobbet med i veldig mange år, og det er noe du er veldig, veldig opptatt av. Og jeg tenker liksom, hva sitter du og tenker på når du hører de historiene som disse forteller? Nei, det er klart, det gjør jo inntrykk, veldig stort inntrykk, og dessverre har jeg jo hørt dem før også, og mange tilsvarende historier. For meg er det et viktig utgangspunkt at vi som helsepersonell, leger og sykepleiere og sånn, vi går jo inn i jobben vår fordi vi ønsker å hjelpe folk. Det å skade, det er for de fleste av oss det største marerittet vi kan ha. Og mye av det som av grunnen til at det ikke går så bra i håndteringen, tror jeg skyldes usikkerhet også. Folk er usikre. Det er ikke dette vi er opplært til. Hvordan skal vi gjøre det på best mulig måte? Og så når du er usikker, så kan du fort ha en tendens til å bare trekke deg inn i deg selv trekke ned rullegardinet. Så det der med mangel på kunnskap og øvelse i å både anerkjenne og å håndtere situasjoner der ting har gått galt, det er helt sikkert elementer. Og så er man... Så er man usikre da på også hva slags reaksjon man kan få. Det er mange som misforstår at det er smart å være åpen, fordi da blir du møtt med forståelse. Det er mye lettere å bare trekke ned rullegardinen, som sagt, og liksom håpe at altså det er som å gjemme hodet i sanden, ikke sant? Og håpe at da forsvinner problemet. Det tror jeg er et element. Så er det jo en del som er redde for å få en reaksjon fra helsetilsynet eller noe sånt, og derfor vil prøve å tildekke det.
saksøkt, gjelder jo i andre land. Og så er det den kulturen vi har i helsetjenesten, at mange steder så er det en kultur for ufeilbarlighet, og det er ikke rom for å snakke om feil og avdekke feil eller problemer da. Mm. Så det er viktige elementer. Mm. Du er jo inne på liksom, to veldig viktige ting da, tenker jeg, som handler både om at det er vanskelig for den individuelle personen, altså det er noe med den metodiske tilnærmingen og den opplevelsen man har vært med på selv som ansatt, men det er også at det er en ganske komplisert prosess som skal skje etterpå. Mm. Og det med å kunne og forstå og være liksom, trygg med det, det er svært viktig da. Og så tenker jeg også at den du nevner på en måte peker litt på at selv om det på en måte er kjempevanskelig og det er noe vi skal jobbe med, så er det også svært viktig. Ja. Det har en så stor betydning akkurat denne postprosessen. Og vi kunne vært enige mange bare for å tenke vi skulle snakke litt om de ulike elementene nå. Og for å innlede letteren til det, så det mest åpenbare er jo dette med åpenhet, som er en gevinst, både for læring, men ikke minst for da, de som er involvert. Og denne åpenheten og den informasjonen, liksom, ikke sekundært, men altså, den brukes videre til læring. Ja. Så det er en gevinst i seg selv, men den har også en kjempebetydning for det som skjer videre. Så jeg tenker at vi kan kanskje snakke litt om hva vi kan gjøre med det, eller hvordan vi kan jobbe videre med å legge til rette for det. Vi kan starte litt med det med å være åpen, som Jannicke også nevner mye. Jeg er litt tilbake til deg, Jannicke. Altså, hvis du skulle liksom, snakke litt til ledere og kollegaer, da, det å være åpen, hva er dine tre viktigste råd knyttet til det? Eller fire, hvis du vil. Det må ikke da. Ja, jeg har sikkert mange råd, men jeg skal prøve å begrense det. Altså, det viktigste er bakgrunnsteppet her. Fordi at selv for de beste kollegene, så havner de i problemer og kan bidra til å gjøre feil hvis forholdene ligger til rette for det. Vi arbeider ikke i et vakuum, vi er i et system og sånt. Noe sånn at det at man husker, vi er alle sårbare. Det som skjer deg i dag kan skje meg i morgen hvis ting ligger til rette for det. I hvert fall er det muligheter for det. Det er ingen av oss som er vaksinert mot at det kan skje feil. Og så vil jeg si til kollegene mine, når vi ser at andre havner i problemer, så gå ut og gi støtte av deg selv. Gå til dem og snakk med dem og hjelp dem til å gjøre de rette tingene. Hvis du ser at de ikke klarer å finne det ut av seg selv. Det er jo vist i studier der det er leger da, som jeg representerer, som har gjort feil, så anerkjenner nesten alle at de har behov for støtte fra andre, men det er relativt få som selv vil gi den støtten uten å ha blitt oppfordret til det. Så dette er viktig å ha i mente. Og så er det lederne. På alle nivåer så må de gå foran ved å legge til rette for en åpenhetskultur. Det kan man gjøre på flere måter. Blant annet være åpen om ting de selv har vært utsatt for eller vært inne i, så de ufarliggjør dette og det å også støtte opp medarbeiderne og arbeide for at det er en åpen kultur, og dette her går på som sagt alle nivåer helt fra toppen, fra statsråden og ned til avdelings- og teamledere. Mm. Og det er dette lederperspektivet, altså det å gå foran, det å være forbilder og vise at det er mulig, også kanskje altså vise at vi vil gjerne at du skal gjøre det. Ja. Vi etterspør det. Det er noe som vi premierer og tar tak i. Ja. Det er kjempeviktig, tror jeg. Altså. Ja. Og som du har nevnt litt, du også, men det nevnte det mye innledningsvis. Altså, det er en ting av da, åpenhetsdelen. Men i den umiddelbare situasjonen etterpå, så er det med beklagelse også. Mm. Både åpenhet om det, men få tilbakemeldinger og en beklagelse. Og hos deg, Tove, om du tenker, altså, hva inneholder en god unnskyldning? Den inneholder i alle fall ikke en formulering om at vi beklager at du har opplevd dette slik. Og den begynner jo å bli ganske velkjent, og jeg håper den etter hvert er blitt så mye omtalt at den ikke i så stor grad brukes lenger. Men dette har jo vært en gjenganger. Og det oppleves jo av de som får den type tilbakemelding som et hånd. Det gjøres til deres ansvar, egentlig. Og det tenker jeg det er ganske viktig å få luket ut et slikt svar. Og så tenker jeg at en god unnskyldning må være uforbeholden, oppriktig.
ikke bagatellisering. Og man kan si at man er forferdelig lei seg for det som skjedde, og kanskje at det skulle ikke ha skjedd uten at man nødvendigvis har sagt noe om årsaken til det som har skjedd. Og den avdekkes i marsjen. Men jeg ser jo en del eksempler på at man liksom ikke vil gå inn, ikke utvise villighet til å gå inn i hendelsen. Man venter på kanskje en vurdering fra statsforvalter, hvilket jeg også tenker er en dårlig idé. Man må jo vente på vurderingen fra statsforvalter, men det er mye man kan si, og man må tenke at det er ganske viktig å presisere at man kan si det man har dekning for å si. Og så avdekkes de andre tingene i marsjen. Så jeg tenker, og det at man skal snu hver stein for å få vite hva har faktisk skjedd her. Så jeg tenker, og det er igjen åpenhet, man snakker om uforbeholdenhet, og ikke minst denne villigheten til å gå inn i hendelsen, som jeg tenker på et vis kjennetegner en god unnskyldning, en god beklagelse, en måte å møte pasient, pårørende, når noe alvorlig har skjedd. Så det er kanskje det jeg tenker er de litt sånn kjerneelementene i en god unnskyldning, da. Ja, ikke sant? Ja. Det er en forklaring, ikke bortforklaring. Altså en forklaring, det ligger mye i det. Jeg vet ikke, Frank, du har jo mye erfaring fra dette fra selv, men også din forening og dine medlemmer. Jeg vet ikke om du vil legge til noe rundt dette med det ordet? Jeg tenker at åpenhet og er kjempeviktig. En beklagelse er veldig viktig. Men man må også erkjenne hva som gikk galt. Man må tørre å erkjenne det. Også sett fra et pasientskadeperspektiv, så hjelper det ikke at... altså det hjelper for den menneskelige følelsen at de har fått en beklagelse. Men de får kjempesjokk når de kommer ut i pasientskadeprosessen og ser at legen har ikke skrevet ett eneste ord i journalen om at han eller hun har dessverre gjort en feil eller påført en skade som ikke skulle vært der. Så det er kjempeviktig med erkjennelsen. Men man må også ta med seg den biten at man noterer i journalene. For når du kommer ut i jussen, så er det kun tidsnære hendelser og notater som er gjeldende. Og hvis du da plutselig kommer etter 8-9 år og finner ut av det at «Oi, det stod ingenting om dette her i journalen», da har du egentlig tatt pasientskadesaken. Ja. Så dette her er kjempeviktig. Ja. Så det er flere elementer ved det faktisk, altså? Det er flere elementer. Ja, veldig godt forklart. Dette er jo pasientdelen. Fra pårørende perspektivet, er det liksom noe annet som ligger der? Er det samme type opplevelse av ordet unnskyld eller beklagelse da? Der? Jeg tror det er litt, jeg synes jo det er litt viktig det som Janneke sier. Altså, jeg tror dette med åpenhet, det er et fint ord, men ikke sant, det er jo hva er det inneholder. Og det er klart det der med kulturer og hvordan du snakker til folk, det er jo det som er viktigst for oss som er pårørende. Altså, ikke sant, det er hvordan de lærer seg til å prate med oss. Og det jeg har tenkt mye på, det er at det helsepersonell, de har jo de beste forutsetninger til å ta seg folk som er i krise og har det vanskelig. Og så greier vi ikke det. Og det sier meg noe om at det er noe med ledelsen, altså den der engstelsen som du snakker om, at de er så redde for å si noe som er feil, fordi at det kanskje det er noe feil de har gjort, og altså at det er den engstelsen i stedet for å egentlig, det de gjør hver dag da, sånn som du sier, de er jo på jobb for at de skal hjelpe folk, og de er jo kjempeflinke klinisk å prate til pasientene når vi kommer på besøk ellers, og så kanskje bruke de samme egenskapene når det er krise. Det har slått meg så mange ganger, og da tror jeg det må være ledelsen som går fram og sier noe om at vi her, vi når en ting skjer, så er det er trist, og da må man si noe om det. Men det er ikke nødvendigvis at du behøver å si årsaken enda, men det å bare si det at vi beklager at dette har gått skikkelig gærent. Vi kommer tilbake til hva som har skjedd, men dette er så leit for oss, for pasienten, og vi ser at familien kommer til å lide. Bare det å si det. Så som du sier, sånn uformans er jo det, det er jo en kjempehjelp da. Så jeg tenker litt mer menneskelig enn å bare ha sånne der sånne formuleringer vi ofte får da, som Tone sier, vi er sånne rare formuleringer. Ja, vi synes det er synd at du føler at det har gått gærent, eller et eller annet som har gått gærent. Så det er mer det der at man er litt mer menneskelig, og det mener jeg at helsepersonell i utgangspunktet har. Det er mye verre hvis det hadde skjedd på en buss. Bussjåførene er ikke oppdratt til å være så gode, og da bør helsevesenet gå fremover og være god på det der også. Ja, det ligger jo mye i kommunikasjonsdelen av det. Vet ikke om du vil si noe? Ja. Jeg har bare lyst til å føye til at dette her må løftes opp på ledelsesnivå. Fordi vi har opplevd at en lege kan komme og kjenne og beklage en hendelse, men så blir det slettet av ledelsen av en eller annen grunn.
om den er økonomisk eller, om, eller hva det måtte være, det vet vi ikke, men, men kanskje man heller skal begynne å belønne da, de helseforetakene som, som faktisk legger til rette for at beklagelser og erkjennelser, at man legger til rette for pasientens neste, kommer kanskje inn i et, det vi liker å kalle pakkeforløp, at pasienten kommer inn i det. En knapp å trykke på som utløser en rekke fine ting for pasienten. Ja, ikke sant? Og da er du liksom inne på nesten neste punkt i denne prosessen, da, som etter man har da møtt hverandre, fått følelsen av å bli anerkjent for det som har skjedd, og at det faktisk er gitt en, om ikke fullverdig forklaring, så i hvert fall en informasjon. Så kommer litt det som du var inne på i stad også, det er den der med læringsperspektivet. Vi må ha tilstrekkelig informasjon til å faktisk sette i gang den læringen. Til å på en eller annen måte unngå at, i hvert fall redusere sjansen på at det skjer igjen. Og i selve læringsbiten, altså den delen av å gå fra følelsesmessig behov kanskje, til læringsbiten. Hva kreves det? Hva trenger man da? Hvordan får vi det til på en bedre måte? Og da går jeg tilbake til det igjen, så starter jeg nå med pårørende i den delen. Er det greit, Anne-Grethe? Det er greit. Ja. Så fra deres perspektiv, da, eller din, din forening eller deg personlig, hva gjør vi for å, altså, hva er viktig med å, for å få til læring? Ja, altså det, læring er jo som alltid at man, når det har skjedd noe, så går man gjennom hendelsene. Og det er klart for, for oss som er pårørende, så er det kjempeviktig. Og det, det er kanskje pårørende er det veldig, de er veldig opptatt av at ikke andre skal oppleve det samme som de har gjort. Og det er jo, var jo egentlig litt av opptakten til Unkom. Altså Unkom, det er jo pårørende som ville ha det greiene, fordi de hadde opplevd så mye trist i, på sykehuset. Og det er klart, det som jeg tror er kjempeviktig, det er at vi har, altså jeg tror at det er kjempeviktig å jobbe systematisk med familien. Sykehusene har vært alt for lite flinke til å skjønne at det er en viktig del, og de har egentlig slurva litt med det, så man må få det mye mer i prosedyrene, at det, når det skjer en hendelse, så må helsepersonellet, de må vite hvordan de skal agere, for det gir dem trygghet. Og i dag så har ikke sykehuset det. Så det er det første man må gjøre for å få noe gjennom det. Så tror jeg det er en annen ting som jeg tenker, som jeg har erfart, som jeg synes er veldig bra. Det blir spurt en gang da bare, men det smiler ingen forhold til grådet min. Det er at det, man vet på sykehus så skjer det, det er helt viktig, det skjer hendelser. Og det kommer det alltid til å gjøre. Det, vi gjør feil alle sammen. Selv om jeg har gjort feil på økonomi for eksempel, rapportert feil og sånn så skjer. Og det skjer i helsevesenet også. Men det å bruke de eksemplene mye mer aktivt, det vil si hvis det har skjedd en hendelse, hvorfor spør man ikke pårørende? Og bruker dem i, i oppgaver etterpå, der pårørende selv kan fortelle hvordan det var å treffe en sykepleier som kanskje var veldig vellykka, eller kanskje ikke var det. Det å bruke de som har vært gjennom det mye mer praksis enn at man bare går gjennom sånne møter inne på et eller annet sånt klinisk rom og helst vil slippe unna, så heller løfte det opp og bruke både brukerne og pårørende mye mer aktivt. Det har jeg veldig stor tro på, at man vil være flinkere i fremtiden. Jeg mener du også snakket litt om det, Tove. Hvordan få til læringen? Hva tenker du er viktig? Nei, altså jeg tenker, og det har vel vært nevnt her, at læring forutsetter erkjennelse. Og litt det du snakker om nå, Anne-Grethe, dette med, og jeg var inne på det kanskje tidligere, jeg også, dette med å verdsette, forstå betydningen av pasientens og pårørendes kunnskap. Altså, den er faktisk veldig viktig for at systemet, for at tjenesten skal lære. Så det å bringe inn deres kunnskap, tenker jeg, er ganske viktig. Og jeg tenker litt sånn konkret, det finnes jo gode veiledere på hvordan man skal gjøre dette i praksis. Det er vel utarbeidet en veileder, blant annet fra Statens helsetilsyn, som sier noe om dette med å tilby et møte i starten. Mitt utgangspunkt blir jo her pasientperspektivet, og på det tidspunktet hvor i etterkant av hendelsen så er det jo noe med å bli møtt og få komme frem med sine ting, at det blir veldig viktig. Og jeg tror jo at vi har et grunnleggende utfordring knyttet til kultur, fordi man ikke anerkjenner betydningen her, og også fordi man ikke anerkjenner faktisk at det er ikke to like parter, men to like verdige parter. Og det tenker jeg er et grunnleggende problem i helsetjenestens kultur på en måte, at man ikke gjør det. I Danmark hadde man i hvert fall, jeg vet ikke om man har det fortsatt, men man hadde en det tror jeg var lovfestet, at man skulle tilby et møte innen 24 timer etter at den alvorlige hendelsen var skjedd.
Og det førte jo også til da, at man fikk løst veldig mye. Vi ser jo konsekvensene av når ikke man blir møtt på en god måte, at disse prosessene kan trekkes voldsomt ut. Man får ikke anledning til å bearbeide, man får ikke anledning til å avslutte. Og så har vi jo den biten knyttet til læring som handler om klager, altså, og at systemet skal lære av klage. Klage til statsforvalteren er jo noe vi bistår i jevnlig. Og så ser vi jo at også der synes det som om det til tider kommer lite ut av. Mange pasienter og pårørende er skuffet over vurderingene. De er skuffet over at de synes at det som var det viktigste av alt. Man kunne ikke gjøre noe med den hendelsen som hadde skjedd, men man kunne i hvert fall prøve å bidra til læring og til at andre ikke skulle oppleve det samme som vi har sagt mange ganger her nå. Og så koker det liksom bort, så kommer det på en måte lite ut av det, og så får man en formulering tilbake i en klagesak fra statsforvalter, eller så altså får man en melding tilbake fra helsetjenesten om at vi har endret våre rutiner, også en standardformulering, men sjelden konkret hva som har skjedd. Så den læringsbiten der, også opplever jo mange pasienter og pårørende, da blir veldig liten, sånn som de erfarer disse prosessene. Så det er vel kanskje det vi erfarer mest i disse klagesakene, og i disse erfaringene man har før det kommer til en klagesak. Ikke sant? Ja. Du toucher mye på involvering av pasient, pårørende og bruker også i selve læringen. Så ikke bare som informasjonskilde, men i selve læringen som en del av tiltaksprosessen. Hva gjør vi? Nettopp. Hva syns dere? For det er ikke bare spørsmål om rettigheter, det er ikke bare spørsmål om rett til medvirkning, men det er faktisk et spørsmål om at det man bringer inn, ikke sant? Det er viktig kunnskap. Nemlig. Der er det mye å hente, tror jeg. Ja. Og Jannicke, dette er jo rett inn i din virke, og du har også vært med på situasjoner der du involverer. Og så, jeg vet at du har jobbet med dette, så hvordan involverer vi dem da på denne måten? Det jeg har hørt nå har jeg hørt mye som jeg bare sitter og nikker til, fordi det å være åpen og inkludere på et tidlig tidspunkt, jeg kan av egen erfaring skrive noe på at det hjelper også helsepersonells bearbeidelse, bare for å ta det i tillegg. I tillegg til at du får et bredere perspektiv på hendelsen. Og da synes jeg noe av det dere har diskutert tidligere i dag, som var dette med pakkeforløpet ved alvorlige pasienthendelser, kan være en veldig god idé. Og når du får kreft, så får du en kreftkoordinator. Så det at man kan få inn en pasientskadekoordinator som kan følge pasienter, pårørende og gjerne helsepersonell i veien, gjennom veien, sånn at du får inn alle innspill, at de blir sett, de blir tatt med, og så videre. Og det jeg kan si også, det med UKOM er et eksempel hvor pårørende fikk til politiske endringer som enkelte av oss helsepersonell hadde arbeidet for i 20 år for å få til, så kommer pårørende på banen, og da blir det fortgang i arbeidet. Og i veldig mye pasientsikkerhetsarbeid, så hvis vi kommer sammen, alle stakeholders, for å bruke et dårlig norsk ord, så kan vi få mye bedre løsninger og også større politisk innflytelse. Så det er noe jeg tror veldig sterkt på. Ikke sant? Absolutt. Altså, jeg vet ikke, Frank, jeg hadde tenkt å liksom gå litt over til neste fase i denne prosessen, men har du lyst til å liksom føye til noe det med selve læringsdelen? Altså, hvordan involvere og få dem aktivt med på læring? Ja, jeg synes jo veldig mye bra blir sagt. Jeg skal si ja til alt det. Men for vår del, sett ifra det pasientskadeperspektivet igjen, så tenker jeg at både NP og altså Norsk pasientskadeerstatning og helseklager sitter på en gullgruve av dokumentasjon som kan brukes. Men det forutsetter jo at de har gjort riktig saksbehandling. Og da er jo ofte det at de har lyttet til pasientene og de pårørende, det er helt totalt fraværende. Så vi får kanskje ikke en riktig saksbehandling til syvende og sist. Nå har jeg holdt på selv i 21 år før jeg fikk avsluttet min egen sak i NP. Og jeg kan jo med hånda på hjertet si at der er jo masse feil i den saken enda. Men man er jo bare til slutt sjeleglad for å bli ferdig med saken og sette et strek. Og så må det stå masse feil der. Og hvem skal lære alle de feilene da? Eller? Skjønner du hva jeg mener? Ja.
Ikke sant? Hvordan tar vi tak i det? Du skal helst ikke lære av feil, da. Du skal helst lære av det som var riktig i den saken min av saksbehandling. Ja, nemlig. Ja, kanskje man kan tak i det også, ja. Hva som er riktig faktisk, og lære av det som har gått bra. Hvis de lærer alle feil, så gjør de jo samme feil om igjen. Ja, det var men liksom lærer det mitt, har gått, ja. Ja, men det, og det, altså, ja. Og det vil vi ikke. Ja, ikke sant? Men jeg synes det er veldig godt, en god vridning altså, av diskusjonen også. Ja. Vil du ha en kommentar? Jeg har en liten kommentar, fordi det du sier, Jannicke, om betydningen av definert ansvar, fast kontaktperson, ja. I en veldig fragmentert helsetjeneste. Og jeg synes ofte at betydningen av den fragmenteringen i helsetjenesten, enten det dreier seg om kommunal helse- og omsorgstjeneste, eller som i dette tilfellet kanskje først og fremst spesialisthelsetjenesten, så er det kjempeviktig at man faktisk er opptatt av kontinuitet. Ja. Vi har og i spesialisthelsetjenesten er jo veldig sterkt subspesialisert og dermed fragmentert, og alle disse aktørene som blir involvert, jeg tror kanskje sånn sett fra pasientperspektivet, så er konsekvensen av en fragmentert tjeneste kanskje de aller vanskeligste å hanskes med. Ja. Faktisk, altså, vi må bringe seg sammen. Vi skulle gjerne gått videre på den diskusjonen også, for jeg er litt opptatt av selv. Merker at jeg må tilbake, men jeg kan ta den på neste podcast. Det er hyggelig. For nå har vi vært gjennom den første, eller jeg vet ikke om den kalles første fase, men den initiale beklagelsesfasen, og så har vi vært gjennom læringsfasen, læringsdelen eller biten. Og så er den, i hvert fall slik jeg har forstått, det er også den delen som kommer litt etterpå. Den videre oppfølging av pasienten og hva man har behov for, men også rett på. Og her har du vært, Frank, og jeg tror også at dine medlemmer har vært der mye. Altså, hva er spesielt utfordrende, på en måte litt lenger etterpå, det som kommer? Hvor langt i prosessen tenker du da? Ja, hva synes du jeg burde tenke? Hva har du lyst til å fortelle om? Smart. Tenk litt sånn på kanskje et par år utover, ikke sant? Altså da du sitter her med åpnet og spørsmål. Altså for det første så heter det seg så fint at helsevesenet skal opplyse oss om at det finnes rettigheter for oss som blir skadet. Og det er vel kanskje de færreste av oss som får den informasjonen. Ja. Så vi vet jo ikke helt hvor vi skal henvende oss, eller... Så noen mister jo faktisk tidsfristene fordi at de venter for lenge, fordi jeg var ikke klar over det. Og det er der vi igjen tenker at pakkeforløpet vil faktisk utløse rettigheten dine på et veldig mye tidligere tidspunkt. Og sørge for at tidsnære notater er gjort, og så kommer man mye lettere gjennom prosessen. Vi tenker at det også vil være en bedring for hele søknadsprosessen i Norsk pasientskadeerstatning. Vi vil tilrettelegge veldig mye mer for saksbehandling, og den er mye mer ferdiggjort. Så det er lettere for en saksbehandler å behandle saken på riktig grunnlag. Ja. Sånn som det fungerer i dag, så kan man jo holde på i mange, mange, mange år i en pasientskadesak. Og ofte så blir jo den bare sparket videre til helseklager hvis de får avslag. Og der blir den jo liggende i 2-3 år til. Og jeg tror de færreste er interessert i å holde på resten av livet sitt med en klagesak. Mm. Prisen å betale for å gå gjennom den prosessen er så høy at jeg tror ingen klarer å forestille seg hva det betyr, at du må gi avkall på venner, jobb, man må bli veldig upopulær hos legen sin, man får ikke kanskje riktig behandling lenger, fordi at legen vil ikke ta i det. Altså, der er så mange elementer som plutselig, hadde folk visst om alt det, så hadde de ikke gått inn i den prosessen. Så vi må på en måte forenkle hele den prosessen, så folk faktisk får rettigheten sine når det går galt. Og det ene av rettighetene er jo at man får riktig helsehjelp. Det er jo kanskje det primære. Og det får man jo ved at man har kjent hva som skjedde og gikk galt. Da kan man begynne å behandle riktig. Men så har du jo etterkant av det, så har du jo da den erstatningsdelen hvis du kvalifiserer kravet der. Og den må også tilrettelegges på en bedre måte. Da var du inne, du nevnte jo en del av det, men det vi faktisk har det til, jeg liker veldig godt den der pakkefløp-tankegangen deres, den sitter liksom veldig godt også i min ryggmarg da. Hvis vi bare tar et lite stopp akkurat på det med rettigheter da, hva man faktisk har rettigheter, og det vet dere litt om, Tove.
Ja, vi vet litt om rettigheter, og rettigheter, det er jo viktig, opplysning om rettigheter. Først og fremst handler det vel om informasjon om det som har skjedd, hvordan den vil følges opp og så videre. Jeg nevnte i sted en veileder, den gir jo en veldig god beskrivelse av hva du har rett til av informasjon knyttet til en alvorlig komplikasjon, eller etterkant av en alvorlig komplikasjon og en alvorlig hendelse, og beskriver det ganske godt. Rett til informasjon om prosessen videre, hvordan vil oppfølgingen være, avdekking av hendelsen, alle disse tingene. Og så selvfølgelig denne retten til å klage da, som vi har snakket om, til å søke erstatning som du nevner, og til å klage, og det er jo, som jeg sa tidligere, ofte det man trenger hjelp til når man kommer til oss. Men jeg tenker på en måte at dette fokuset på rettigheter flytter litt oppmerksomheten fra noe som kanskje er viktigere, og det er igjen tilbake til å bli møtt på en åpen, god og omsorgsfull måte, og det tenker jeg at det handler kanskje på en måte mer om det enn om rettigheter, men vi har fått et veldig rettighetsfokus. Og det betyr på en måte også at systemet blir opptatt av å ha ryggen fri, i stedet for å... Så det handler mye mer om etikk og fagkunnskap for meg, mer enn det kanskje handler veldig mye om rettigheter. Kanskje det som gjør at mange ikke får den rette behandlingen i den startfasen da? Kanskje. Så informasjon om, men også medfølelse i... Det tror jeg er viktig. Vil du kommentere, Anne-Grethe? Ja, jeg synes Tone har... Jeg er selvfølgelig opptatt av at vi har rettigheter, bare så det. Jeg har ingen erfaring med sånn som du har, bare for å si sånn. Men jeg tror vi vet jeg, fra pårørende fra andre sider, det å klage, det er et mareritt. Mm. Altså, vi som har pårørende, som kan, om det er helsetilsyn, om det er alt annet, vi bruker så mye tid på noen NAV at vi nesten blir dårlige av det. Så klage, det utgangspunktet, er ikke noe særlig all right, bare for å si sånn. Men vi må av og til gjøre det. Men jeg er ikke sånn veldig tilgjengelig at det, liksom, vi skal alltid klage på noe. Mm. Jeg har tenkt mange ganger at jeg ikke forstår en ting. Det er at det er helsevesenet, som du sier, de jobber for at vi skal ha pasientene skal få god behandling, og vi er helt avhengig av tillit i helsevesenet, vi så på koronatiden. Mm. Så er det veldig de pårørende som er rundt, det er de som ofte er budbringerne for hvordan det har vært på sykehuset. Og alle kloke ledere som liksom vil ha skinnene av sine sykehus, de er jo opptatt, de bruker ganske mye penger, vi skal ha tillit til sykehusene. At ikke man har forstått det, at utrolig viktig det er å ivareta familien rundt når det skjer noe. At ikke noen av de kloke tenkte at det må være det beste vi gjør. Vi slipper alle de klagene, alle det maset med rettigheter. Vi vil gå ut, selv om ja, det er gjort feil, det er det, men vi har blitt godt ivaretatt, de har sett oss, de har ringt til kommunen, vi har barn, for eksempel, de har strukket ut en hånd etter hendelsen, for det var litt det vi snakket om. Jeg skjønner fortsatt ikke hvorfor ikke ledelsen ser at det er kjempeviktig investering, både for seg selv, og ikke minst for oss som familier, så slipper man alt dette her klagegreiene, altså. Og det må man av og til gjøre, ikke misforstå. Jeg skjønner at man må gjøre det når man har akkurat på det, altså. Men jeg har veldig stor tro på den måten. Lige kommentar fra Jannicke først, og så deg etterpå, Frank. Ja, fordi at det har vært gjort undersøkelser på dette utlandet om hvorfor blir leger saksøkt, og hovedsvaren er sånn, jeg ville få vite hva som hadde skjedd. Jeg ville ha en beklagelse, og for å hindre at det skal skje andre. Først langt ned på listen kommer dette med økonomisk kompensasjon og alt dette, og hevne seg og sånn. Så veldig mye klaging kunne man ha unngått hvis man hadde vært åpen og hadde lagt til rette for å rette opp i det som har gått feil, da, sånn som med deg da, for eksempel. Ja. Da faller det behovet bort, ikke sant? Og litt dit vi vil, kanskje. Ja. En kommentar også fra deg, Frank. Jeg bare tenkte på en ting. En av konsekvensene som opplever at veldig mange havner ut i, et problem de havner ut i, det er jo at de havner i klagesaker med NAV også, ikke sant? Ja. Og der er det altså en ressurs. Altså, det krever så mye ressurser. Men hadde helsevesenet på en måte vært med å tilrettelegge sånn at man fikk den prosessen også veldig mye enklere. Mm. For det blir en kamp på alle kanter. Mm. Man skal klage. Altså, man kommer inn i et sånt liv som ingen vil inn i. Ja. Dette her er altså samfunnsøkonomisk veldig ugunstig, og ikke minst helsemessig. Ja. Fordi NAV-sakene og en annen sånn type klagesak av en eller annen art, den er veldig krevende for den mentale helsa, for man skal bruke kreften på å bli bra igjen etter kanskje en operasjon. Og så er i stedet for det, så ender man inn i en kamp som tar mange år. Ja.
Det er ikke noe butikk i det. Og der er vi faktisk inne på det med system. Systemet tilrettelegger for og hjelper oss. Vi skal, jeg ser du har veldig lyst til å gå videre. Vi skal få lov til å ta noen avsluttende ord også. Vi skal begynne å gå inn for landing. Så da kan, tenkte jeg at dere kan få lov til å bruke liksom, de siste ordene på å si det dere ønsker å si. Ta opp en tråd, avslutte en tråd, eventuelt gi noen råd også til lytterne som jeg hører. Nå er det mange som har lyst til å si, men jeg tror jeg starter med deg, Jannicke, og så skal dere andre okay. få lov til å gi et ja, jeg har to ting jeg gjerne vil ha sagt, og det ene er det med begrepene vi bruker, og da er det mye man snakker om unnskyldning, beklagelse og så videre, og i hvert fall jeg som helseperson, jeg har mer behov for å beklage enn å be om unnskyldning, for det kan jo være at jeg har skyld, og da vil ikke jeg at noen skal be meg, eller at jeg skal be noen å ta fra meg den skylden som en unnskyldning. Men jeg kan si at jeg er lei meg, jeg kan si at jeg beklager. Det er det ene jeg vil si. Og det andre er en veldig enkel ledestjerne for oss som helsepersonell som kommer fra Australia. De har noe som heter Australian Disclosure, Open Disclosure Substitution Test. Det høres kronglet ut. Men det det er, tenk på en gang noe gikk virkelig, virkelig galt. Forestill deg at det gjaldt deg eller en av dine nærmeste i stedet. Hvordan ville du ønsket å bli møtt av helsepersonell? Og hvis man har det i mente, så er det mye lettere å gjøre de riktige tingene. Mm. Takk, veldig godt. Takk. Takk skal du ha. Vi går på Anne-Grete, Tove og så deg, tror jeg. Er det greit? Ja. Da vil jeg bare fortsette det Jannicke sa, det er også sette seg i den andre situasjonen. Ja. Mm. Det synes jeg er et veldig godt råd, og da vil jeg bare si at det er litt sånn, når det skjer en hendelse, så er det alltid en familie rundt. Og hvis man hadde brukt litt mer tid på, litt ro, og spør dem hva er det egentlig du trenger, så er det kanskje bare noen som trenger en kopp kaffe. Mm. Men det lille der sånn, og tenk på hvordan, for vi er forskjellige som pårørende nå. Det er ikke en standard. Noen bare vil ha en kopp kaffe og synes det hadde vært hyggelig, og andre vil kanskje ha mer forklaring enn første møte. Det synes jeg at jeg skal avslutte med, for jeg tenker at gjør vi det, så har vi kommet veldig langt i hvert fall i varet av familien og pårørende perspektivet. Supert. Tove? Jeg vil jo gjenta det jeg har sagt flere ganger nå. Pasientens stemme er viktig for læringen i alle faser. Ikke minst også i en klageprosess hvor deres beskrivelser av et hendelsesforløp, som du vel har vært inne på, i alt for liten grad blir tatt med i vurderinger i alle slags klageprosesser. Det er det ene. Og det andre er også at vi i Norsk Pasientforening følger vi jo gjennom disse prosessene. Vi er ofte fullmektige, eller vi gir råd og veiledning og forklarer ting i marsjen. Og er en støtte fordi disse prosessene ofte er en reaktivering av et traume også. Og jeg har et mantra som jeg pleier å gjenta mye. Mennesker aksepterer i stor grad det de forstår. Mm. Og det tenker jeg er ganske viktig å få med seg, så det er vel det jeg vil si. Ja. Supert. Mm. Jeg kaster meg på Tove. Ja, gjør det. Dere føler så fint etter hverandre. Det er fantastisk. Nei, men det er så... Vi spiller pingpong. Men... Lytt til pasienten. Pasienten er den eneste personen som har vært til stede under alle de hendelsene som har skjedd. Det er bare pasienten som har vært til stede alltid. Ja. Og da har pasienten et helt annet, altså en helt annen informasjon å gi, og en annen opplevelse. Og så tenker jeg at man må velge å lytte og tro på pasienten i første omgang. Så vil, hvis det er noen som skulle prøve seg å lure, så vil det veldig fort bli avslørt. Begynn i riktig ende. Stol på pasienten først. Så vil man kunne komme langt. Og jeg tenker at, eller for vi har jo masse av de som aldri har blitt hørt eller trodd. Og de har veldig mye på hjertet etter noen år. Så det er best å ta dem med en gang. Stol på dem med en gang. Tro på dem med en gang. Så løser det seg veldig mye bedre. Super. Tusen hjertelig takk for at du ville komme. Og for å være med på vår første podcast. Jeg synes jo det er litt stolt. Takk for at du fikk være med. Tusen takk. Det ligger så. Og takk til dere som lyttet. Og vi ses forhåpentligvis igjen en annen gang.